now, ladies and gentlemen, directly from Los Angeles. Nei, hvor var det bra fra? Stavanger, ja. Ok, da må du ikke det. Bare spring inn og så opp for deg fint. Lykke til. Welcome to my world. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Won't you come on in? Oh, thank you, thank you, thank you. Miracles, I guess. Oh, thank you, thank you. Still happens now and then. You make me feel so young, so young. You make me feel there are songs to be sung when you say dup, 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 dup. Please release me and let me go. Dup, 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 dup. For I don't love you anymore. Dup, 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 dup. When you see the sunshine and the una canina, una canina, una nikinini, una canana, mina ni mani ni mambo, na canana ni na canana, oh, una canana ni mambo, oh, no, nei, faen, altså, dette her gjør ikke så dritt, men jeg gjør ikke så dritt, men jeg gjør ikke så dritt, Steinar, Steinar. Det gjør jeg ikke, altså. Hva er det nå for noe, du? Nei, det dansing og syngegreiene, altså, det gjør jeg ikke. Det ikke meg i det hele tatt. Dans er det, Kristian, altså. Du ikke så flink å danse. Den kroppen din, den sier, dans, det er Kristian, altså. Jeg driter meg loddrett ut, det gjør jeg ikke, altså. Du lovte meg eget show. Jeg lovte deg eget show. Det koster penger med eget show, altså. Jeg har prøvd å få tag i sponsor, og det var fan ikke lett, altså. Jeg har ringt og ringt, og jeg får tag i en sponsor til deg, og han vil ha litt igjen. Ja, men hva vil det si? Han vil ha litt igjen. Skal ikke jeg ha... Jo, men nå spiller du det som meg og sponsoren ble enige om, ikke sant? Det er svært orkester, vi sitter bare og venter på deg nå, altså. Så jeg får ikke bestemme, men nei. Nei, ok. Nå står jeg her da, for jeg tar ikke ansvar for den driten her, så tar jeg med meg den der. Nå skal jeg gjøre det for meg. Bare sånn... Ja. Hei sånn alle ihop, og hjertelig velkommen til... God dag. Nei, så sa det det. Nei, det er det kallere nå, så fryser det på. Ja, jo, ta vel imot kvennens orkester. Orkestra, very nice. De kommer sikkert snart. Hei. Et lite øyeblikk, så det var full kontroll, alt er planlagt. Du kan ikke henge her. Hæ? Du må være grei, gå en annen plass og henge her. Du kan ikke henge her, det er voksne folk som skal jobbe her. Det kommer folk fra sponsoren og sånn, orkester og de. Så de, vi må gi applaus til de sånn. Orkester? Ja, så de skal komme. Ja, men det er ikke så orkestere. Altså, orkester og flertall, altså, da har du har også gitt der... Ja, det er flertall i hvert fall. Du må være grei og du må flytte deg. Bare beklager deg til å komme seg. Hæ? Å faen, du er hele orkester, du, ja. Ja. Jo, men... det kan jo bli festlig. Ok. Men da... Da begynner jeg bare fra toppen av, så går vi ned, og så blir jeg ferdig med driden, og vi kan gå hjem her, så... Ok, greit. Ok. Hjertelig velkommen. Jeg skrives med to M-er. Helt til du begynner med, så skal... Panser-Magna. Hei. Det deg, det? Ja. Ja, det måtte jo være noe sånt. Men ok. Helt til du begynner med, så skal altså... Panser-Magna
Sette oss i rette danske båt, stemte Ninken med et lite knuppe fra sitt smuktige repertoire. Vær så god, Panser Magna. Den har ramlet ute. Må bare beklage. Panser Magnar. Det var kanskje litt langt, Panser Magnar. Ja. Ja, det var det, ja. Det helt ok. For i kveld så skal vi nemlig jobbe sammen. Det folk på. Det ser ut på folk på. I kveld skal vi nemlig jobbe sammen i team. I kveld så skal jeg være et team. Dere skal være et team. Og ja, dere er også et team. Og helt til å begynne med, så gjør det meg en stor ære å fortelle om vårt fruktbare samarbeid med sponsoren. Det har vært helt utrolig. Jeg føler virkelig at vi har brettet bånd og smelt landegrenser utover, ikke bare en, to, tre, men flere. Vi så hverandre i øynene fra første og hva skal du si ut der? Du skal si det som står ut. Jeg står jo lyger de rett opp i trynet. Men det driter jeg i. Okay. Det aller første du møter på danske båten er sikkerhetsoffiseren. Whatever. Hei sam, jeg heter Kjartan, og jeg skal være deres sikkerhetsoffiser / person. Som dere sikkert vet, så kommer ordet person fra det franske ordet pusher, som direkte oversatt til norsk betyr å skyve. Whatever. Jeg kan jo begynne med å fortelle litt om meg selv. Jeg heter Kjartan, 28 år gammel, kom opprinnelig fra Troms. Og det var faktisk nok så tilfeldig at jeg ble sikkerhetsoffiser / pusher. For jeg skulle egentlig ha vært sånn Securitas. Jeg meldte meg på sånn kurs ombord på båten, hadde prøva, strøk på prøva. Jeg brukte rett og slett litt for lang tid på den kroppsvisiteringen. Whatever. Nå vil jeg at dere skal følge godt med på det jeg har å si, og ikke minst det jeg har å vise. Dette skipet er utstyrt med nødutganger foran, på sidene og bak. Hvis det skulle oppstå en nødsituasjon, så er det veldig viktig at dere ikke får panikk. Kjenner du allikevel at panikken liksom kommer og tar deg,
så er det helt ok. For det er nemlig bare kroppens måte å reagere på. Det er bare kroppen som sier til deg. Ja. Her er jeg. Et menneske. Et vakkert menneske. Men nå sliter jeg, sier kroppen. Kom og redd meg. Kom. Nå sliter jeg. Så kan dere følge med på høytaleranlegget. Da vil dere nemlig høre denne lyden her. Ikke denne lyden her. Og heller ikke denne lyden her. Altså denne lyden her. Så må dere finne fram redningsvestene, som ligger strategisk plassert under hver en. Vet du hva, nå tror jeg bare fram han har tøysa igjen. Men ok, bare et lite øyeblikk, så skal jeg gå inn på Securitas-avdelingen som får låne igjen. Atle Jonny! Atle Jonny! Har du... Nei, Atle Jonny, hvorfor står du hjemme der bak speil... Nei, bak døra der? Kom til... Åh, oh, har du redningsvesten på da, Atle Jonny? Du må ta den av. Nå... Oh. Har du ingenting under, Atle Jonny? Nei, et lite øyeblikk, så kommer jeg. Dette her er Atle Jonny sin. Den er ikke standard. Nei, nei, nei. Den er... Whatever. Denne festes enkelt, rast og greit. Maten tres over hodet. Videre med at disse stroppene knyttes bak. Stramt. Og gå gjerne sammen to og to. Så vil jeg at dere skal legge merke til den lille fløyta her, som er til for å tiltrekke dere oppmerksomhet. Den skal kun brukes i nødstilfeller. Da skal den inn... Den skal kun brukes i nødstilfeller! Så helt til slutt vil jeg bare si at hvis det er noen som har feber og syk, så kan dere komme ned til meg på sykestua, så tar vi temperaturhus. Men la meg si det sånn, i motsetning til Pelane, tror du har feber, så går du på apoteket og så kjøper du en liten febermåler som du tar en centimeter inn i øret, og venter to sekunder og sier det pip, står det hvor mye du har. Nei, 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 nei. For ifølge Forbrukermagasinet, den type febermåler er litt upålitelig. Og her i det maritime må vi alltid prioritere sikkerhet. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å vise den, men ok, et lite øyeblikk skal vi bare gå og se. Atle Jonny! Atle Jonny! Det er Atle Jonny, ta den ut! Ta den ut! Nå, bare sitt der du i hjørnet. Dine skaper med deg. Så kommer dere ned til meg på sykestua, så tar vi temperaturhus. Og la meg si det sånn, den her, den er sikker. Når jeg kom inn, skulle du stoppe å spille, sånn at det ikke er sant, så du bare forklager pansermagnet her. Nå skal vi nemlig ha noe som er festlig. Vi skal nemlig ha selskapsleker, og da kan vi kan begynne fra høyre i dag. Så skal vi ta oss og legge oss bak. Litt øyeblikk. Ja, pansermagnet? Hos meg så står det karaoke. Ja, det er sikkert veldig kjekt for deg, men så langt ned skal vi ikke synke her i dag. Nei, vi tar og begynner fra høyre, så beveger vi oss bak. Ja. Jeg er med på danske båt. Ja, da må vi ha karaoke. Ja, men da får du rope opp de vannhodene som eventuelt har lyst til å synke så langt ned. Så ja, men jeg tenkte du skulle starte. Nei, nei, så langt ned synker ikke jeg, altså. Du får ta, altså. Nei, det var det jeg trodde. Hva er det nå? Nei, du fikser ikke sånt, du. Det var ikke deg, sa pansermagnet, at jeg ikke fikser deg. Det var ikke sånt, du. Herregud, hva skal jeg gjøre for noe da? Det er bedre hvis du går oppe der. Ja. Så følger du meg. Ok, men ikke sånn Harry-sanger og sånn. Nå blir det show. Ja, nå tar det helt av nå. Kan du ta en ny en i dag? Står det der? Well, the girl said, I love you so. Hold the red of hine. Hold the red of hine. Hold the red of hine. Hold the red of hine.
Ta-da-ka-ta-ta-ta. All the girls I love before. To all the girls who share my life. And now on someone else's wife. When they came along, I dedicate the song. All the girls who share my life. Oh, it's a shame could be you, Lord. Leg your head up. And I raise my mind to stay. Du ska följa mig, du. Oh, it's a shame could be you, Lord. And if you can hang on. Oh, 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 sin egen sang. Den er ok, den er ok. Når natten er som svartest, synger de om sol og gang. Den er bra. Jeg sto i skyggen av regn og vind. Jeg var en fremmed til du åpnet deg og slapp meg inn. Gøy, du må spille noe som er bra, så du må spille. Ja, spille de. De er bra. De er bra. Hei, gamle lande, vi så møtes vi. Ja, da hei, til sne og regn og himmel som er blå. Hei, sann alle sammen. Ser du noe? Vi må ha han der boybandet. Han der boybandet. Up the dark.
but wherever I fall, I just say it best when you say nothing at all. Kan du ikke bare skyte meg noen gang i denne veien? Umbrellas fly. I'm trying to keep my newspaper dry. I hear myself say my thoughts are even now, so we shake hands and cry. And they say wave goodbye. Vi som reiser nok så ofte med danskebåten har fått på oss et sånt rykte som sier at vi alltid driter og ikke kan oppføre oss. Jeg ikke helt enig akkurat det. For det, vi jo ikke sånn når vi ikke på båten. Det skjer et eller annet i det vi trør ombord. Og jeg har forsket litt på dette her. Jeg har nemlig funnet en fellesnevner, og det klærne. Klærne. Får du på deg de rette klærne? Trør ombord i båten, så kan du ikke få det. Du mister totalt alle hemninger og blir veldig enkel. Nå skal jeg gjøre et lite eksperiment. Jeg har tatt med mitt utstyr og mine klær. Det som veldig viktig å ha, det bukser som virkelig drar. Jeg jo litt mer høst, så jeg har da valgt litt kaldere farger. Gjerne kall det en klassiker. Og... Du må ikke lede farmen sin. Det faktisk det. Jeg kan fortelle en liten ting der som egentlig ikke står i manuskriptet, men jeg ringte til farmen, jeg skrev dette nummeret her. Så sier jeg, du far, du har ikke sånne stram med sånne gamle Adidas-bukser som du brukte, og du var på 70-tallet. Så ser han på meg, så sier han, hva? Skal du trene? Så sier jeg, nei, jeg skal ikke trene, jeg skal bruke den på showet. Så sier han, skal du bruke den på showet? Hvorfor det? Skal ikke det være festlig? Han ikke klar over hvis det noen som kjenner han via fotballmiljø og sånn, ikke gir beskjed til han og sånn. Så skal du ha en kjorta, det spiller ingen rolle hvilken farge og design det viktigste av alt, det bare at du ikke knepper den igjen. Men du, hvis du heldig å gå på en smell og noen finner deg i fosterstillingen eller en plass med oppkast og sånn, så det lett å ta den av. Dette ikke det viktigste. Det viktigste av alt, det håret. Du må ikke le, jeg har ikke begynt. Kjenner dere noen som har sånn? En sånn trønderhår. Vi var faktisk i Trondheim og spilte forestilling i november. Og da var vi med Rosenborg på en sånn fest etter vi hadde vunnet en sånn Champions League-kvalifisering. Dette er fakta. Også på bordet bak meg på festen, der sitter Bjarne Brøndbo. Og Bjarne Brøndbo sier følgende. Det kan jo være han kødda, men Bjarne sa... Han, Rune Rudberg, ligger og skryter av at man ligger med 1000 damer. Turner den bare i helgen. Det kan jo være en kødda, men han sa det i hvert fall. Så det var der jeg fikk låne litt frisyr og litt sånn. Fikk på meg utstyret, trødde ombord i båten og ble... Og jeg blir rimelig enkel når jeg trør ombord. Så jeg må bare beklage på forhånd en del ordbruk og litt sånn som kanskje er litt... Ja, nei, så... Ja.
Han kjører E6 Gengstra og Kastein. Kanskje ligger det noen i armene hennes nå. Oi, jeg leder litt. Røy. Du, det skal det være. Altså, jeg har jo reist med danskebåten i 10-15 år. Men så var det en gang jeg kom ombord på båten, og så hadde jeg blått øya. Og så spurte han denne kameraten, du, hvordan fikk du det blått øya? Jo, jeg fikk det når jeg var i kjerka. Så sier han, du kan ikke få blått øya når du er i kjerka. Jo, jeg kan det, sier jeg. Så sier jeg, fordi at når jeg var i kirka, satte jeg meg ned bak en sånne svære dame, satte på en sånne stramme kjole. Og når presten sa at vi skulle synge, hun reiste seg opp, sier jeg kjolen inn i revet på henne. Men det så ikke ut, så jeg måtte jo ta ansvar. Så jeg reiste meg opp, jeg tok tak i kjolen og dro henne ut av igjen. Så kom vi tilbake igjen på båten en uke etterpå. Og da hadde jeg blått øya på andre siden. Og da sier han kameraten, har du vært i kjerka igjen nå? Ja. Jeg vil ikke si det var så dumt at du satte ned bak og svære med den stramme kjolen. Jo. Jeg reiste og se opp når presten sa at du skulle synge. Ja. Jeg vil ikke si det var så dumt at du reiste deg opp og dro den ut av igjen. Nei, sier jeg. Ikke jeg. Men han som satte siden. Men, jeg visste jo at hun ikke likte deg, så jeg måtte jo ta ansvar. Så jeg reiste meg opp, og jeg stakk den inn igjen. Men jeg kjøpte jo både det badden, kjøpte jeg, ja. Og de, så. Men du, jo, den er fine, den er fine. Ok. Jeg sitter oppe i baren, og så overhører jeg en samtale mellom to mannfolk, og de sitter og diskuterer hvem av de to som klarer å gjøre kona seg mest hissige. Og så sier han en til den andre, du, vet du hva jeg gjør for å gjøre kona mi hissige? Det er det at når jeg kommer hjem, så lukker jeg igjen døren forsiktig, og så demper jeg bare lysningen, så setter jeg på kassetten med Steve Knuckles, før jeg danser litt for henne. Satan, da blir du hissig. Så sier han andre, det er ingenting. Vet du hva jeg gjør? Når jeg kommer hjem, så smeller jeg igjen døra. Så skrur jeg på lyset. Så setter jeg på kassetten med Steve Knuckles før jeg danser litt for henne. Satan, da blir du hissig. Og da kommer jeg inn da. Så sier jeg til at det der er ingenting. Vet du hva jeg? Jeg gidder faen ikke lukke igjen døra engang, jeg. Jeg springer bare rett inn til kjæringen, bretten over sofaen, så går jeg bak, liker jeg bak å styre. Og så tar jeg om. Ja, det ble vel mer. Det ble der. Bare, jeg må fortelle en liten ting der, for det slår aldri feil. Hver gang jeg forteller den, så er det alltid en dame i salen som snur seg til mannen ved siden av og sier «Den ler du faen ikke av! Den ler du faen ikke av!» Så derfor er jeg bak der, kjører på, og rett før jeg får «go to gate», så drar jeg ut av, så springer jeg opp i det ene hjørnet, så fyrer jeg alt jeg har, rett i gardinene. Satan, da blir du hissig, sier jeg!
alle må ha en eller annen unnskyldning for å reise med danskebåten. Og det samme gjelder politikerne våre, de ikke bedre. I fjor høst så var det en sånn diskusjon om det var Harry eller ei å dra til Sverige og handle flesk og alkohol og sånn. I den anledningen så hadde SV sin stortingsgruppe en såkalt Harry-tur på danskebåten. Bare for å se hvordan det var. Som om ingen hadde vært der før, men det helt ok. I høst så skjedde det noe veldig stort i underholdnings-Norge. Se og Hør fylte nemlig 25 år. Det skulle virkelig feires, det skulle slås på trommer. Ingenting skulle spares på. Hva er vel da mer naturlig enn å legge feiringer til det danske båden? Eller det var jo hurtig ruta med det samme, men ok. Se da for deg, hvis det må jo være foreslått av Svenno Høyby dette her. Så derfor tenkte jeg vi skulle legge litt med den tanken. Se da for deg at denne festen blir dekket av kanskje de som har reist mest i verden, men som enda har det gode å være på danskebåden, nemlig TV2s gutter på tur. Da kunne reportasjen blitt sånn som dette her. Hei, hjertelig velkommen til gutter på tur. I dag så skal vi følge 25-årsjubileet til Se og Hør som bor på danskebåten. Ikke det at vi ville reise med danskebåten, eller primien hadde litt lyst til å reise da. Men vi følte kjendisene, og det aller ivrigste i dag tidlig køen var tidligere finansminister Karl Kjøtt Pedersen og Svenno Høyby. God dag, Kjøtt Pedersen. Det er Svenno. Bare for lov å si... Jeg ser det var med det Stortingets visakort. Jeg sier det til å rive igjen stramt ram til en gammel sjømann. Som tidligere finansminister, som jeg bare får lov å si at jeg er sterkt imot å bruke Stortinget sitt visa på noen annen på kun på politiske saker. Ja, men på en måte så er jo dette her politikk. Ja, det skjønte jeg ikke. Det må du nesten utdype. Ja, for han er med et par kamerater fra Sørlandet som er medlem av Fremskrittspartiet. Og de sier at hvis da Fremskrittspartiet hadde fått bestemme i Norge, så hadde nemlig hele landet vært en stor danske båt. Det hadde vært billig øl. Billig sprit. Og billige damer med noe svar. Ja, jeg kjenner meg kanskje at jeg heller er klar for en liten matbit. Hva sier du til noe? Enchiladas? Jeg liker gjerne å spise litt uten noe mat når jeg først er ute og reise. Enchiladas? Altså, vi fra Sørlandet spiser aldri noe vi ikke kan uttale. Derfor er det alltid like greit med danske bunn, for der har de dagens. Kom nå, så går vi opp i matsalen, og så spør vi hva som er dagens. Jeg kjenner nemlig han som skal jobbe som sånn kokk på overfarten. Han, Vidar Kleppu. Vidar, du må fortelle oss om du fikk kokkejobben. Ja, nå skal du høre en liten historie, for det var faktisk nok så tilfeldig. For jeg stod nemlig og ventet på at en dypfryst hamburger skulle tine seg i mikrobølgommen. Og mens jeg stod og ventet på det her, så gikk jeg bort til mannen bak skranka for å spørre hvor lang tid det ville ta. Men tror du mannen bak skranka svarer med? Men han er ikke en lagspiller. Så han snur seg, så skriker han innover i kjøkkenet, så skriker han... Ja, du vil ta sikkert kvartet. Så sier han en høne her, så begynte jeg å prate med han. Så klarte jeg faktisk å overtale han om å heller reise tilbake til heimlandet sitt for å lage maten sin der. For vi trenger ikke disse utlendingene. Hva var det dere egentlig ville ha? Ja, det var dagens. Dagens, ja. Da skal vi få en hovedkokken her. Og nå må du se å komme. Du er alltid så treg. Hvorfor er du så treg igjen nå? Jeg kan kjenne vi klager vakte litt i stedet oppe i roa, men jeg helser ikke straffene til et livet av meg. Men i dag skal jeg ikke lage en jævla god kinamat i røftet, men tror faen at man ikke har glemt brillene, så kanskje de må lese hva som står. Jo, da, der er det vel hva det som står der. Der er det kjøppansøy. Er det krydder? Hva er vel galt med Piffi? Hva er galt med Piffi? Piffi smaker alt det, på en gang. Hiver vi oppe med Piffi, og vet du hva vi driter i det om utenlandske skvip og oppskrifter der? Du skal få lov å velge norske råvarer fra øverste hylle. Hva vil du ha? Jeg har ikke fått lov å velge norske råvarer fra øverste hylle. Jeg klarer å ha en... Du må jo skyte den først. Hva heter den? Fjellbruk? Daska elg. Og skal han legge en spærsau. Og skal han slagbjørn. Hva faen er det slagbjørn? Men oss røres rundt i hvert fall, det er oss enig i. Men jeg vet ikke hvor lenge jeg skal stå og koke. Timmjøn!
Ja, du, den skal stå og koke sikkert kvarte. Ok, og mens du står og venter med at suppa skal godgjøre seg, så fikk Svenno Høyby et av sine største ønsker oppfylt, nemlig å synge duett sammen med Erik Pi. Dag, Erik. Bare for lov å si det store ære for meg. Og for å synge sammen med deg. Det er jo sponset, så jeg hører det her, og jeg skal jo gi det boka av Marius. Så jeg har fått lov til å skrive om litt på linjen. Så hvis du synger først, så synger jeg andre. All right. All right. I hildringstimen er det godt å seile. Og sende meg. Og der seiler kongens skip forbi. Du åpner med et smell ditt rorhusvindu. Og sende meg. Og jeg munner Sonja når hun legger bi. Se den gamle gulls med morgensolen. Og se det med. Og se og hør har tatt sitt kamera frem. Så det der. Der skaperen med gjødselhet har drysset. Og se det med igjen. Og de knipser Marius på tur. Jeg tipset dem. Drop. Så det er det. Nei, jeg tror faktisk vi er ferdige. Ja, jeg tror vi avslutter der. Jeg tar til med takk for i dag. Vi ses neste uke på Kristian på tur. Og takk for i dag. Blir du sulten? Tok du den? Nei, du gjør det. Nei. Så hvis jeg ikke skjønner, så er det liksom krysserten. Jeg har drukket mye damer, jeg. Det er liksom jeg som har ansvaret for alt som er show ombord på båten. Sånn som... For eksempel bingoen er meg. Den karaten er meg. Og hvis det er noen... De der, og så viser du, bowling. Nå må du, jeg vet ikke, jeg vet ikke sånn i det, men ja, jeg drog med damer, jeg. It's not on you. Jeg dro mye damer på den. Jeg vet jo, jeg er jo ikke på skrøyda.
Men de sier jo at jeg ligner litt. Jeg hører det når jeg går forbi, så hører jeg de sier at det er du. Det går han... Tom... Michael Bolton. Og de. På en måte, ja. Så de... Og... Tjom! Jeg har faktisk egentlig fri i dag. Men luckily for you guys. Det er engelsk, det er engelsk. Det tok du den. Så gikk jeg nettopp forbi da. Så hørte jeg jo at det skulle være et sånn show og greier her. Så sier jeg til Johnny, så sier jeg, du, Johnny, gi meg 2 minutter der inne. Så skal jeg gå inn, og så toppe hele driten. Ja, så sånn er det. Nei, toppe hele driten. Ose, vet du. Nei, jeg har sett på båt også før. Sånn som i fjor? Ja. I fjor så seilte jeg på en båt nede i Sveits. Ja. Og der nede er det jo jækla varmt. Fordi at, altså, jeg vet jo det at de som jobber på båt og sånn, og spesielt når jeg var i marinen, de har jo sånn rykte på seg. At de, at når du er ute på sjøen, så kan du bli litt sånn. Vet du det? Hæ? Jo, de trodde jo jeg også hadde fått det, blitt. Vet du det, når du er der? Parkinson, ja, Parkinson! Zoom! Jeg var jo der nede, for det er når du reiser sørover, for den som går rundt. Ikke? Så må du alltid ta sånn, jo, du vet jo hvor det er. Hæ? Jo, du må jo ta de der når du reiser, du kan... de er gode, når du får de skilt. Hæ? Ja, nei. Jeg tar. Hvor pige det har. Men det er de, da, det var de som er gode. Som! Jeg vanligvis topper hele driten med at jeg danser og spreller. Og jeg drakk jo en del der nede i Sveits og de. Fordi at det er jo jækla varmt der nede. For å holde væskeinntaket i balanse. Så når jeg kom hjem så var jeg helt Kagan Stevens. Det er engelsk. Tok den. Så jeg måtte gå til legen og få en sånn stempel i boka. Ja da, det var greit. Så jeg satte meg ned, og så ser han på meg, så sier han at du har problemer, du. Hæ? Sier jeg. Du har problemer. Hva? Sier jeg. Du har problemer med drikkinga. Så sier jeg, hva skal jeg gjøre da? Jo, du skal få stempel på en betingelse. Det er at du må begynne å lære med på drikkinga di. Ja, greit det, sier jeg. Så nå da, nå sitter jeg kun i lugaren foran speil og drikker. Så sånn er det. Sol, ha! Nei, det er ikke 2 minutter enda. Det koker her inne. Sånn. Men du, jeg var jo gift også. Men la meg spørre du som er gift da. Hva synes du om det å ha seg til med kona og de? Hæ? Det å ha seg med kona for meg, det ble liksom akkurat det samme som Sverige. Ja. Altså, det ligger rett der. Men du gidder aldri å dra. Hæ? Ja, nei, nå kommer det. Nå kommer det. Du, nå spiller du fra toppen av der. Og så teller jeg meg inn, og så begynner jeg å... Jeg går rett på. Nå skal jeg fortelle om vår tur og sene kvelder.
Jeg var nok så deprimsleten, så tenkte jeg ærligheten. Det var nettopp slutt med en agge, så jeg var nok så sige i steget. Nå var jeg klar for å straffes. Kunne kvinnfolk måtte skaffes. La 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 la. Kono til Odd. Aldri bli igjen når han på jobb. La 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 la. Kono til Odd. Aldri bli igjen når han på jobb. Du koger. Det topper du etter. Jeg kjørte ombord i båten og leta på hele flåten. Hun sa du hette Karen. Hun sto og sleit og hang over baren. Hun Karen var gode og segen. Så jeg tok henne med ned i lekenheten. Det skittla hun meg litt i henge. Skal jeg gi meg en før baren stenger? La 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 la. Kona til Odd. Aldri vrien når han på jobb. La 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 la. Kona til Odd. Aldri vrien når han på jobb. Help, help. Du, det er ikke gått 2 minutter nå. Jeg topper jo. Ja, snakker senere da. Du sa 2 minutter. Hei! Jeg er til... Hei, jeg har... Må bare vente litt. Jeg kan ikke høre... Hei. Jeg heter Kai Ove, og jeg jobber for Coop Mega. Og ikke for skrøyda, men det er ikke så ofte jeg er her oppe på dette dekket. Utenom sånn som i dag. Men det er sånn gratis karaoke for oss som kjører trailer. Men vanligvis pleier jeg å holde meg nede på bildekket sammen med traileren. Men får ikke lov lenger. De sier jeg kan ta sånn skader. Av Alex Olsen. Men det stemmer ikke. Og nå skal jeg synge en karaoke som heter Brown Eyed Girl. Nei. Vi er ferdig med karaoke. Ja, det er norsk aften. Norsk aften, sånn dikte, sånn skit. Ja. Hvorfor meg til den? Men det er ikke du som snakker nynorsk. Jeg snakker ikke nynorsk, da jeg er fra Sørlandet. Samme det. Denne skal du få. Skal jeg ikke den? Mm-hmm.
og sjela mi er steintrøtt. Når trøbbel kjem og hjarta mitt slår trått, sett eg meg ned og ventar her i tusenad, heilt til du kjem og freistar med din skrått. Du får meg av så jeg kan gå på fjella. Du får meg opp så jeg kan gå på hav. Jeg er sterk når jeg står på dine aksler, og jeg blir lang, ja, selv om jeg er lav. Du får meg opp så jeg rekker støhylla. Du får meg opp så jeg rekker til du. Jeg er sterk, kan lyfte flere kilo, og jeg blir lang, minst ei 62. Aller første gangen jeg reiste med danskebåden, da var vi en sånn liten sånn pjokk. Vi skulle ned til Danmark og spille sånn Danakup i fotball. Vi hadde jo litt andre interesser i den alderen der enn det vi har nå. Men det er så kjekt den gangen. De hadde sånn fotballkrus. Det var sånn der de hadde et direkte overført radioprogram på båten, der de hadde hentet inn utenlandsproffene, så vi fikk lov å se våre helter i levende liv. Og det var stort. Hvis vi nå i nyere tid, 15-20 år senere, skulle hatt en slags fotballdebatt på båten, sier vi, går tilbake et år når landslagskrisen var på det verste, så er det kun en krisereporter i landet jeg vet om som hadde fikset den debatten. Odd Karsten Tveit. Ja, da vi direkte inne fra kampområdet. Vi har forflyttet oss fra Afghanistan. Vi har forflyttet oss over til Ullevål stadion. Vi skal diskutere den norske landslagskrisen. Med oss for å debattere har vi med oss Rosenborg-trener Råke Hareide og ifra italienske Siena Tore André Flo. Først og fremst over til Åge Hareide. Hva skal vi gjøre med det norske landslaget for at vi skal begynne å vinne kamper igjen? Vær så god, Hareide. Jeg tror først og fremst er det veldig viktig for det norske landslaget å gå bort fra selve spillestilen på 4-5-1. Da går vi til å bli, hva skal vi si, mer tøffere i midtbaneleddet og sette inn for eksempel hver eneste takling i knehøyde. Ja. Tor André Flo, hva synes du om taklinger i knehøyde? Ja, ikke helt enig akkurat det der og der. Men det er ikke så kjekt å være fotballspiller hvis du blir taklet i knehøyde, for da kan du bli skadet. Ja, det er ikke så kjekt å være skadet. Og hvis vi skader, får du ikke spille fotball, da ender du opp med å legge hjemme på sofaen og spise godt og bli feit som fangstrande ned. Ja, og Hareide, hva skal vi gjøre med disse mennene våre? Det er 200 millioner kroner som har sluttet å score mål. Vær så god, Hareide. Ja, det som er det betyr, jeg tror det er veldig viktig å bytte ut selve spillestilen og gå bort fra 4-5-1 og gå over til 3-4-9-7. Dermed slår, hva skal vi si, flere slappe løp opp i sekkene før du snurrer igjen ballen. Og dermed så blir det mer scoringer. For det er tross alt det som de driver med, underholdning, og det måler seg til at Tore André skårer så å si bare i debutkampene sine. Nå skjønte ikke jeg en drift av det du sa innimellom der, men Tore André, er det slik at mål er det viktigste i fotball? Og fortell litt om forventningspresset. Du skårer så å si bare i debutkampene dine. Nei, ikke helt enig akkurat det der og der heller. Det er klart at jeg har vært heldig å skåre i debutkampene mine. Men jeg...
Jeg tror det er veldig viktig at vi ikke mister fokus. For det er alt for mye press i fotball for tiden. Det er alt for mye folk som står og ser på. Da er det klart det bygger seg opp vannspenninger i muskulaturen, men derimot er det ekstra deilig når du endelig kjenner at det løsner i shorts når du skårer mål. Men jeg tror det er veldig viktig at vi ikke glemmer at det bare er en jobb, og det kan ikke være kjekt for keeper å slippe mange mål. Jeg har alltid tenkt, og jeg husker for eksempel at jeg skårer så mange mål på Ullevål mot Brasil, og jeg er baken i flere netter, og etterpå med dårlig samvittighet. Det kan ikke være så kjekt for de reiser så langt og slipper så mange mål. Jeg har alltid tenkt sånn at hvis de har reist langt, ikke at de kjekkene de kommer hit, kan det godt være at de aldri vil komme tilbake igjen. Ja, Åge Hareide, helt til slutt her nå, hva skal vi gjøre for å få det norske publikummet tilbake igjen for å se på det norske landslaget? Vær så god, Hareide. Er det svunnet med til, jeg tror det er veldig viktig å bytte ut spillestilen og spillertyper, sånn som Pusekatterne her, og få det inn igjen det skandalespillere, eller myggen. For det går ut ifra, Tor André har sikkert aldri gjort noe galt i hele sitt liv. Nei, har du det, Tor André? Ja, jeg er ikke helt enig akkurat det der heller. Jeg har faktisk gjort mye galt i Skottland. Der har jeg drukket øl på pub etter stengetid. Og så har jeg store planer med i sommer, skal jeg gå en kilt ut av Trysil. Men det er bare heng med stua. Så det er ikke så mange som får show da, men det er utrolig frekk. Hør meg her, nå står det kjellet ut. Altså, din måte å få komme tilbake igjen på det norske landslaget er å si noe som provoserer. Vær så god, si noe som provoserer. Noe som provoserer. Jo, nå har jeg det. Nå har jeg det. Vet dere hvorfor dvergene alltid smiler og ler når de spiller fotball? Fordi at det er gras og kittet deg i ræva. Nei, jeg bare drømte i det. Hva skal jeg si? Da har vi vært igjennom litt forskjellig. Vi har hatt sikkerhetsoffiser, slash purser. Vi har hatt karaoke. Ja, Panser-Magna. Vi har hatt nydelig musikk. Hæ? Nydelig musikk. Ay, baby, don't you get away, I love you, baby, don't you get away. Nei, det blir greit. Da har vi hatt fotballkrus. Så konsertkrus, ja. Må vi ha det? Ja. Det er jo jeg som har skrevet driten, så ok, det er greit. Ok, men hvis jeg kunne fått lov til å bestemme hvilken artist eller hvilke grupper som skulle vært på et såkalt konsertkrus, så er ikke jeg i tvil om hvem jeg ville sett. She don't mind how I dress, or how much I work, how much I love. She don't mind where I go, and why I spend the night awake. She cries just like a baby. Skal du synge? Ja, ok. She cries just like a baby. Yeah.
Doberman. Is he good to get at? I walk him to the back of my lap where he can snap. My gun is a tiger. I never walk around with her. See, I never walk around with her. Cause she's eager to get out. Butterflies, whatever color, every size. Keep them in a glass jar, la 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 la. So I know where they are. You see this one, it's a silver key. And this one got a blue key. When you see, I'm still losing my head. I try to forget. I try to forget. Watch me now. På piano, Maja Bettiland. På kassagitarra, blokkfløyta, Kristian Valen. Tusen hjertelig takk for oss, han fortsatt sin kveld. Veldig. Jeg håper dere skulle klappe, så jeg fikk lov å komme inn igjen. Men det en sånn regel der som sier at dess mer proff du dess lenger venter du på den applausen før du kommer inn. Men jeg har gått på et par smeller der, så det var jeg liksom. Jeg pleier alltid å si et par ord etter forestillingen. Så sånn det. Men det som egentlig var meningen når jeg lagde denne kabarien her, det var det at jeg ville prøve å lage et eller annet som skulle inneholde så å si alt fra A til Å som jeg kunne kose meg med på scenen. Men det sikkert flere her nå som tenker at det helt feil enn å begynne, siden det dere som må betale for driden. Men jeg beklager virkelig at vi kom litt på latteren et par ganger, men hvis dere koser dere halvparten av det vi har gjort her oppe, så er jeg strålende fornøyd. Jeg setter umåtelig stor pris for at dere kom. Ha en fortsatt fin kveld, og tusen hjertelig takk for oss. Ha det bra.
Tusen takk, Norge.